Yo, alle barn, kom hit alle barn. Yo, check, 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 yo. Ah! Dette tull og tøys. Nei. Ja. Ja. Vær stille! Hva er det? Hva? Jeg liker ost, liker du? Tro? Ja, men ikke brunost. Ohohoho, liker du ikke det, nei? Du likte visst ikke brunost da du var født, heller du, Harry. Nei, se, se! Brunost! Brunost! Haha! Ost er godt på maten! Nei! Det går bra. Faen. Ja! Jo! Kom hit! Ja, dette er altså en veldig hippie fugl. Jo! Er du sikker på at jeg er en fugl? Ja, du lille guttevalp. Yo, yo, du er ikke hipp, fordi du tror ikke at dette er en ordentlig fugl, yo. Yo, dette skal jeg si deg, jeg er en ordentlig fugl. Med grisekropp. Ja, så? Tror du meg ikke? Nei. Nei. God dag, Ari. Kom nærmere, kom nærmere, kom nærmere. Jeg skal ikke gjøre deg noe vondt. Ja, ja. Ja. Hei, son. Ja, gå tilbake, gå tilbake. Hæ? Dør jeg? Ja, du kan gå på den. Faen. Finlig. Jeg glemmer. Ja, det var bra. Det var herlig, gutta. Bra. Nå er det på tide å ride fuglen med gressekrav. Men, hvordan rir man? Åh, du bada skal gå rundt av! Fly! Vil Harry falle av fuglen? Følg med i neste episode. Som Harry er det Anders, som Ronny, Tobias, Gygrid, Anders, Hermine, Jørgen og Malfang, Tobias. Håper du har hatt en fin filmopplevelse. Ha det fint!